Hvis jeg ringer, så vet du at han ikke kommer. Ok. Tusen takk skal du ha. Ok, da skal det være lyd på. Jeg ser at en del har samlet seg ved lange bord. Er det gruppevis, eller er det bare for at det skal være mange i tilfellet vi skal begynne å krangle om pensum? Nei. Jeg heter Olav Hauge. Jeg er det som kan kalle vara Arild Hervik. Jeg skal oppsummere kurset. Og jeg bruker vanligvis å gjøre sånn at jeg har en kopi av det jeg har tenkt å si, så du trenger ikke skrive alt. Og så er det for kun denne ene, og så bruker den siste være i farga, slik at dere skal hjelpe å se litt lys på tilværelsen mens den siste foregår. Så det er opplegget. Så de trenger ikke skrive alt. Men det kan godt hende jeg tenkte å skrive noe i tillegg til det som står der. Ok. Når jeg fikk kurset, så stod det oppgitt både Kenneth Button og Harald Gjelle og Anker Grøvdal. Men jeg har heldig med til den der. Slik at hvis noen vil ha noe fra den der, så tek vi det på en ekstra forelesning i løpet av neste vek. Det er mulig. Sist jeg hadde kurset hadde jeg den der. Herbert Mooring skrev en bok på engelsk, heter Transportation Economics. De refererer litt til den her, men det blir litt annerledes enn det der. Hvis alt går etter planen i morgen, så skal jeg snakke om vegprising i Oslo på et nordisk møte om transportøkonomi. Så er det mulig at det jeg sier i dag, kan jeg ikke innestå etter i morgen, etter å ha diskutert det, men da skal jeg få en liten oppdatering på fronten. Er det greit også? Ok. Temaet er altså da, hva er transportøkonomi? Hvorfor er det et eget felt som heter transportøkonomi? Er det for at vi på Høgskolen i Molde har transport og logistikk og hatt det lenge til vi ønsker som sånn kurs, eller kan være andre grunner til det? Så skal vi si litt om hva er det som bestemmer etterspørselen etter transporttjeneste? Hva er det som påvirker tilbud av transporttjeneste? Og så går vi over på det, er den analysen jeg har prøvd å gjøre når jeg prøver å løse eksamensoppgaven for 2013. Altså, hvordan påvirker transport velferden i et samfunn? Jeg vet ikke om alle har klart å løse oppgaven, men det skal være mulig å gjøre. En del har bedt om hjelp underveg, så da har det kanskje vært litt lettere. Men det er i alle fall mulig å svare på alle oppgaven, hvis det er flink å rekne. I tillegg så sier vi da at det som ofte kjennetegner transportsektoren, og som betyr at vi diskuterer vegprising, er at det er sånn at ikke alle effekter er fanget opp i en marknad som ikke er regulert. Det betyr også at det er kostnader der som aktører ikke tar omsyn til, men som gjør det for en dårlig løsning. Og de skal si at det er det vi kaller ikke internaliserte, hører det pent ut. Altså effekter som ikke marknaden fanger opp, utenom at du griper inn og regulerer. Og for deg er det som liker å ha referanser, og nå ser du det fremdeles på TV-en, har du hørt om det? Det som heter fangens dilemma, eller fangenes og prisoners dilemma, det betyr rett og slett to personer sitter i en, kan man si, en litt akutt situasjon, er hanket inn for et brottsverk de har gjort, og det har de to muligheter. Det er å tilstå, eller la det være tilstå. Og fangens dilemma er sånn at begge tjener på å ikke tilstå. Men begge for strafferabatt hvis de tilstår. Så det som tjener de best er det de ikke vil gjøre, for nemlig de tilstår begge to og kommer dårligast ut. Og sånn er det med transport også. Hvis det er sånn at du er i en by med kø, så har du et alternativ til bil, og det er ta bussen. Opplegger det sånn at begge to som vurderer om skal bilen stå eller gå, ta bussen eller ta bilen, så veler begge å ta bilen, og blir køen mindre da. Men det beste for dem hadde vært hvis en, eller kanskje begge to, tok bussen, for da blir jo køen mindre. Så det er et typisk fangens dilemma. Jeg mener om det, at begge to veler å øke køen, mens begge to ville best hent med hvis køen gikk raskere. Hvis de lurer på hvem som skrev om det, så er det en av mine lærere,
Det bruker jeg si at det er så lenge siden, det var ikke født, så da ser vi tilbake i tidlig steinalder. Han har skrevet på noe som heter Lindahls forelesninger, en kjent svensk økonom, om hva er det som oppstår i en sånn marked som transportmarked. Og derfor er det et argument for et eget felt for transportøkonomi. Og det er mye eksternaliteter. Og til slutt skal jeg da konkludere på den oppgaven de innleverer. Er prosjektet lønnsomt, altså samfunnsøkonomisk lønnsomt? Så jeg svarer, mulig å få neste veke etter innlevering. Men kanskje en del av dere kan ha allerede et svar. Ok. Det viser seg, forhåpentligvis, mens det rekner, er at det kan godt hende at de som tilbyr transporttjenesten har et lønnsomt produkt, men det er ikke den beste løsningen for samfunnet. Så du kan få det seg til bedriftsøkonomisk lønnsomt, og så bedrift tjener nok penger på det, som kan være en dårligere løsning enn en samfunnsøkonomisk løsning. Og det er det viktigste i siste delen. Og skal vi si bittelitt om rekneoppgaver du skal gjøre, der du sliter litt, for dette er den første rekneoppgaven du gjør i høst. Ok, og da sier vi at de vil komme tilbake neste høst, da skal vi ha flere rekneøvinger, hvis de har lyst. Men det er ikke nødvendigvis sånn at de har lyst, eller ikke om de gjør det. Men ta kort da. Hvorfor er transportøkonomi et eget felt? Og svaret er veldig enkelt. Det har vært brukt til å forklare utvikling av økonomisk teori så lenge før jeg var født, og da ser de selvsagt litt skeptisk på meg, for det må jo være veldig lenge siden. Men enda tidligere ble det presentert som en egen dimensjon som påvirker marknaden. At avstanden, eller den tiden det tar å krysse en avstand, er en kostnad som påvirker det som skjer i en marknad. Høres det greit ut? For nå har vi kommet så langt at nå kan det i alle fall henge med og lure på noe som er det enten ristet på hovedet hvis det ikke henger med, eller gjøre sånn hvis det er med. Ok? Første mann ute er en som heter Johan Heinrich von Thünen. Han høres ut som og er tysk. Men det var før Tyskland var Tyskland. Så han var i det som heter Mecklenburg, som var en del av Preussen. Og det er lenge siden. Yes. Han forklarte, for han drev en gard, og siden han var yngre enn bror sin, så drev ikke han sin fars gard, men han drev kona sin gard, som er veldig vanlig på Vestland også. Har ikke du gard selv, så finner du kona som har en gard, og så plutselig har de to gard. Og han her studerte da, hva skjer hvis jeg driver og produserer på denne garden her? Hva slags effekter får det? Hvis det er sånn at jeg kan selge i ett marked midt i byen, eller så han sa, i en isolert stat, så midt i sentrum av den staten kan du selge dine varer. Og da får du opp i den som ser sånn ut. De som er nærmest, hva selger de, tror du? Huxen skal transportere, og det tar en viss tid. Og nå har du studert supply chain management så lenge, at hva tror du vil bli produsert nærmest markedet hvis det tar tid å frakte inn til byen? Det er selvsagt ferskvare. Så da du lager det, bær, frukt, og sånt som tåler kort transporttid. Hvorfor selger de deg? Jo, det er det folk vil betale mest for. Og så ser du på med luren, der må det være en bløff. Nei, hvis du leser da International Economics av Paul Krugman, så det kanskje skal gjøre en dag, når du skal ta masterstudiet her, for da vil det være pensum, så vil du vite at det er sånn du kan forklare utviklingen av store byer i USA. Og han viser ved Chicago, og Los Angeles. Hva er det som kjennetegner omsetning i en stor by som Los Angeles? Er at mesteparten er ferskvare. Og så ser det på ham og sier, jeg kjøper bare egg og frukt og grønnsaker i Los Angeles. Nei, la oss si at de har tannverk. Og så er det en billig tannlege i Sverige, eller i der sør i Meksiko. Tror du at de da kjører til sør i Meksiko for å få fikset tennene sin for å spare poeng? Nei, de trenger en tannlege som umiddelbart kan fikse tannverken deres, altså trenger de som ferskvare en som er rett tilgjengelig. Eller, hvis de har vært på byen, banket opp naboen, hanket inn av politiet, så trenger de en advokat. Det vet ikke om en veldig billig advokat i Zimbabwe, litt langt unna, men er veldig billig. Tror du at det ville være en lur strategi å velge? Nei, det må være fersk påstående.
Så det det han forklarer. Det som da forklarer for eksempel hvorfor nordmenn handler mer med svensker enn kinesere, er den enkle grunn at svenskeren er nærmere enn kineseren. Og det er det han forklarer i 1826. Så man kan bruke tynen og transport til å forklare hva vi har av internasjonal handel gjennom det som heter gravitasjonsmodellen. Og nå utfordrer jeg, for nå må jeg kunne litt fysikk også. For hva er det som kjennetegner gravitasjon? Jo, det er dregere inn mot sentrum, så handelen er kjennetegnet at avstand dreger handel nær oss og gjør det ulønnsomt å handle med det langt unna. Ok? Så langt. Og det henger med. For ingen rister på over og griner så langt. Da er vi godt i gang. Og det du kan gjøre da, er at hvis du ikke tror meg, så kan du gå inn og sjekke og gitt hvem som er den største handelspartneren til USA. Kina er den nest største økonomien, men tror du at det er den nest største handelspartneren til USA? Da kan det være... Nå krever det litt kunnskap i geografi også. Hva er den nærmeste naboen til USA? Meksiko eller Kanada. Så mest av handel til USA foregår med Meksiko eller Kanada. For de er best på teknologi? Nei, har ingenting med saken å gjøre. De har varer som er nærmest USA, og de handler mest med dem. Så da forklarte de altså ved hjelp av tynen, som ikke visste om Kanada i 1826, men som kan forklare handelsmønster i USA. Neste mann ut var L.E. Tynen hadde ingen utdanning, så han var det som de kaller en åsen i Norge, en autodidakt uten utdanning. L.E. var ingeniør, og så kan du lukke, hvorfor ingeniører opphengt i økonomi? Nei, det er opptekne av transport. Og det han gjorde var at han bygde bru i USA, og så sa han da, her har jeg bygd i bru. Han overleverte til en representant for styret og sa, vær så god, her er bru. Men huks en ting. Det kan aldri bestemme i styret hva de vil betale for å bruke denne brua. Hvem som etterspør denne brua er ikke opp til styret å bestemme. Det er den enkelte aktør som selv bestemmer. Og da har han skrevet en litt tjukk bok, litt tjukkere enn denne, som heter Laws of Trade. Og kan være interessant å lese når det er god tid, og ikke skal opp til eksamen, og ikke skal rekne hjemme oppgave. Men som kan være litt interessant å lese hvordan tenkte de på økonomi, for 182 år siden. Så de tenkte økonomi allerede da, for å si det sånn. Ok. Tredje mann ut, en fransk mann, gikk på samme ingeniørutdanning som L.E. Og han skriver egentlig om hvorfor er det sånn at norske fiskebåtredere fisker fisken i Barentshavet, seiler den til Kina, fileterer den, og kommer at enda selene i norske butikker billigere enn om du lagde den i Norge. Det høres litt rart ut, gjør ikke det? For Kina er langt unna, og fileten er forholdsvis liten, men det er faktisk lønnsomt. Av de grunnene som Dupuy påviste, det er summen av transport og produksjon som bestemmer hva slags transport vi velger. Og for han så var det altså da et argument mot å ha et bompengefinansierte bru i Paris sentrum, for da blir det for dyrt å hente billig stein, for når du skal bygge hus i Paris så trenger du stein utenfor Paris, men de som selger stein inne i sentrum kunne selge den litt billigere takket være bompengene. Så det er summen av produksjons- og transportkostnad som bestemmer hva slags løsning du velger, for eksempel ved innhenting av råvarer. Og da kan det mye om, for nå kan det supply chain management, kanskje da, til fingerspissen, og vet at dette her kunne jeg også sagt, men han sa det i 1844, som er 170 år siden. Og så dukker det opp en filosof, født i Irland, det er det som i dag er Irland, som derfor tuklet med andre mannfolk sine kone, måtte stikke til Paris, og begynte med noe helt annet, nemlig å studere transport. Og det han fant ut av var at hvis det er sånn at du har et togselskap, så kan det være vanskelig å drive det lønnsomt. Men han forklarte hvordan kan det bli lønnsomt, er at du har høyere inntekter enn kostnader. Og se om vi ikke har brukt det på hele tavlet, og det er muligens huksa mikroøkonomi, for da har jeg hatt. Ja, flott. Så har jeg sett denne her.
som er inntekten, ikke da? Begynner i null. Hvorfor begynner inntekten i null? Jo, selv om prisen er en million, så selger du null, og null gang en million, det er flott. Hvorfor er null her? Jo, her er prisen null, og selv om du selger en million, og får null for hver, så blir summen null. Og imellom der, så når han i toppunkt, og det var første gang han viser. Og så sa han da, la oss si du har et togselskap, så ser kostnaden omtrent sånn ut. Sånn? Du har en forholdsvis dyr investering, og så er det forholdsvis enkelt å drifte den, i alle fall til å begynne med. Dette går så blir det dyrere og dyrere. Her har du fallende gjennomsnittskostnad for de som har prøvd å rekne på det. Og her har du stigende. For her når du kostnadsminimum, som er viktig for å løse oppgaver for høsten 2013, men som de ikke har gjort før, og de skal forklare på den. Ok, da får vi 1, 2, 3, 4, 5 punkt. 1, 2, 3, 4, 5. Og det er et spørsmål. Hukser det noe av mikroøkonomien eller bedriftsøkonomien? Ikke en døyt. Nei vel. Hukser det noe som heter dekningspunkt? Har en sånn vag anelse av at dekningspunkt har jeg hørt om før? Det kjennetegner vi at inntekten eller i kostnadene, og hvor stort det overskott i dekningspunktet, jo det er null for inntekt eller kostnad. Hvis det er greit ut? Ligner det på det som du har ute? Kostnadene er like inntekten, dekningspunkt, null i overskott. Mellom her, la oss kalle det X1 og X3, har du et større inntekte enn kostnader, og da har du ingen av dere driver butikk, kjenner jeg. Men hvis det er større inntekte enn kostnader, da har du et har ikke du? Yes. Så da visste du at hvis du skal drive et togselskap, så bør du produsere mer enn X1, men mindre enn X3. Ja, for ellers så tjener ikke du poeng. Du kunne produsere her, her eller her. Hva er punkt 2? Prøvde vi å si i sted, og nå tester vi langtidsminnet. Hva kaller vi dette her punktet her? Vi kaller det eller effektiv kostnadstilpassning. Så her er det kostnadene per stykk minst mulig. Så det er et kostnadsminimum. La oss kalle det KM. Kostnadsminimum. Yes. Hva er det som kjennetegner punktet 4 sammen i sted? Maksimal inntekt eller MI. Og så mye kan det nå om optimalisering at jeg vet at når du optimaliserer kan du enten maksimere eller minimere. Så her har du to optimale tilpassningspunkt, det som gir deg minst mulig kostnader eller størst mulig inntekt. Og så spørsmålet da til Laden. Vil det lønne seg for et togselskap å ha størst mulig inntekter? Da må vi vite noe om grensekostnadene. Og det som kjennetegner grensekostnadene, det er endringen langs her. Og da ser vi at den er større enn null, ser vi bra. Så vi ser at GK er større enn null. Og det er spørsmålet. Lønner det seg å maksimere inntekten? Det står litt om det i tekstboken her. Det er to markedstilpassninger. Det ene er fri konkurranse, og det andre er monopol. Jeg ser ikke det lyse ut av øynene at det der hukser at monopol og nei vel. Men det er altså to vanlige markedstilpassninger vi har. Det er mange aktører, fri konkurranse, eller en aktør, et monopol. Det som kjennetegner en sånn tilpassning her kan godt være etter et monopol. Hvorfor kan det godt være et monopol? Da bør du ha lese han høres ut som han er og er fransk. Og hvis du har følt med i avisen i oktober, så har jeg hørt navnet hans minst en gang til. For han var den som fikk minneprisen i økonomi nå, i år. Og det han sa var, hva skal du gjøre med et sånt selskap her, som har så store fordeler, på grunn av kostnadene ble så små i forhold til sine konkurrenter, så gjør at de kan monopolisere tilpassningen. Og så har han jobbet veldig lenge med det. Lengre enn de har levd, faktisk, tror jeg, for de fleste av dere.
Så han holder på med det lenge. Så du vet ikke alle svar enda, men vet i alle fall et svar. Det er at sånne selskaper helst reguleres. Kort og godt, for det blir et monopol. Og så mye har jeg reknet på oppgaver til innlevering nå, at jeg vet et monopol er en dårligere løsning enn fri konkurranse. Ikke sant? For de som har reknet. Ja vel, ok. Så det som står er at det vil nette lønne seg for et selskap å minimere kostnadene hvis ikke du ønsker å kvitte deg med konkurrenter. Hvis et selskap som er stort minimerer kostnadene, la oss si at dette her er X4, som er 100% av markedet. Hvor stor del av markedet får du hvis du tilpasser deg her? 90% eller 85%? Hvor mye blir det på hver hvis du deler markedet i to? Hvis du har 100% i markedet og deler det på to? 50%, ja. Så skjønner jeg bare mer rekneoppgave neste år. Men det du ser her da er at om de vel og kostnadsminimere, så er det igjen 15% av markedet. Det betyr at det er en veldig liten del av markedet igjen, og det er neppe sannsynlig at noen selskap vil drive lønnsomt i et sånt marked. Faktisk kan det være sånn at de kan redusere omsetning som monopol, som gjør at de åpner for at de kan drive lønnsomt, men det blir så mye dyrere enn alle andre. Så det er kanskje det viktigste kunnskapen. Så dette her sa han i 1850. Det er mulig å drive her, tjene penger, minimere kostnadene, maksimere inntekten, men den beste løsningen det er 5. Og hva er 5? Jo, det er der grensekostnadene er lik grenseinntekten. Fremdeles ingen som liksom sier, ah, yeah, der var det endelig. Men det er altså det som er tilpassning i et vanlig marked. Prisen, hvis det er fri konkurranse, er ikke mulig å påvirke oss denne grenseinntekten. Så i et fri konkurransemarked så står det at grenseinntekten er pris, så det er pris lik grensekostnad. Men for et monopol så kan det påvirke grenseinntekten, slik at der er grensekostnad lik grenseinntekten, og da vet man at prisen er høyere. Og hvis prisen er høyere enn kostnadene, så tjener du peng. Og da ser du et monopol tjener mer peng enn en fri konkurransebedrift vil gjøre. Så dette visste vi allerede i 1850. Så hvis det syns at det er krevende å lære nå, så har vi altså hatt 164 år til å tilpasse oss den kunnskapen. Ok. Dette viser jo at transport er en sentral et sentralt element i økonomisk teori. Derfor så kaller vi det transportøkonomi, når vi diskuterer transport innenfor økonomifeltet. Vi kunne dreie inn flere, men skal ikke gjøre det i denne sammenheng. Jeg skal dra med meg en danske til Oslo, men det er et nordisk møte, og det er viktig å ha med seg en danske. Lindahl var svensk, men han er snakket om, er dansk. Det som da skjer i et sånt marked, er at ikke alle handlinger teker omsyn til kostnadene, så får du det som heter eksterne effekter. Og de eksterne effektene påvirker samfunnsøkonomisk lønnsomhet, så det må vi snakke litt om. Og så sier vi da at strengt teket er transportøkonomi, mikroøkonomi, brukt på transportproblemstillinger. Så hvis du lurer på hva du holder på med i høst, så er det rett og slett å lære mer mikroøkonomi enn du kunne fra før. Men da knyttet til transport. Greit, da ser jeg at ingen griner fremdeles, og noen noterer, så det er første gang jeg har hørt det, kanskje. Men likevel, det var noe som har vært å høre på, ok? Det vi da snakker om er, for å være lønnsomt, så må nytten være større enn kostnadene for samfunnet. Så det viktigste for samfunnet da, hva er det som kan maksimere nytten, gitt kostnadene, og da, for deg er det som jobber litt med oppgaver, så har jeg lært noe om PO og KO og SO. Der PO er overskottet til produsent, produsentoverskottet. KO, som vi strengt ikke aldri finner ut av, for det smetter konsumenten i lommen som penger de har spart.
sen för konsumentöverskott egentligen där de ville brukt på pengar på det här, men så får de till en lågare pris, så där de sätter igen med det sticker i lommen och så går de på byn, förhoppningsvis inte för att se cupfinalen i Oslo, för det är dyrare än att se den på kinon i Molde, och det kan vara en sån värdering du gör det. För då tror man ta det till Oslo och det är inte gratis, och det är där relativt till transportøkonomi, inte det? Eller de som kommer till Oslo gratis och tror de kom gratis, de har glömt en del av transportøkonomien som de har lärt lite om, som är PGC, eller på gott norsk generaliserade kostnader. För ska du komma härifrån till Oslo så kan du gå och hejka med någon, men kan du göra det fort? Nej, så du brukar tid och den tiden kostar. Okej? Okay? Så det du då lär i transportøkonomi är att du kan inte säga att du är i markedet till kvar tid. Du måste bruka tid för att komma dit du ska. Och det är en kostnad som det kommer sig till. Och det betyder att det påverkar samhällsekonomisk lönsamhet. Greit? Då gick första man, men det var för han skulle byta ut på grund av skada i första omgång och inkämma första reserven. Så det är i alla fall i fotboll. Och hvis ikke han kommer inn, så er ikke dette fotball. Da vet jeg det. Så det jeg da kan si er at transport er en viktig del av mikroøkonomien som forklarer hvordan enskilde aktører opptrer i en marknad. Enten de tilbyr vare eller de etterspør vare. Så er det sikkert ingen du kan tenke på hva gjør folk i en kø? For det er så lite kø i Molde at det er nesten umulig å finne hvis du ikke bor innom byen og dreger på forelesning klokka 7:50 når det faktisk er en bitteliten kø i Molde. Det er en av ut av byen på ettermiddagen, så hvis du skunder deg til klokka er 3:55, så når du han akkurat når han begynner innenfor Roseby, og så går han et lite stykke innom byen. Men det er ikke vanlig. Men det som er problemet med kø, hva er det? Jo, det er at det, som bilbruker så etterspør du vegtjenester og kommer med bilen fram dit du skal, men samtidig påvirker du kostnadene. Så du har to effekter av å være bilbruker. En, du kommer fram dit du skal, det er det du etterspør, men du påfører andre kostnader, og det er dessverre med på å påvirke tilbud. Så det er det litt spesielle, at du tar to roller som aktør i en marknad når du er i et vegsystem. En, du får det du vil ha, en vegtjeneste, men samtidig så påvirker kostnaden til de som bruker det. Greit. Så vi prøver rett og slett å gjøre mikroanalysen litt bredere. Til daglig så vet vi hva folk vil betale, av den enkle grunn at hvis det er igjen flere vafler i kantina, så er ikke de villige til å betale prisen for antall vafler, og da har de fortalt at prisen er for høy. Så det du da får i kantina er at de utnytter ikke prismekanismen, de gir ut gratis til de som kommer etter klokka 5, og det er stort sett studenter, ikke da? Men det er de som fortjener mest gratis vafler, hvis du spør meg. Greit? Så ved å legge avgifter på eksisterende kostnader, så påvirker du hvor mange som bruker det, for ikke alle er villige til å betale avgiften. Husk på det, så i avgift er et forsøk på å skvise en del av forbruket, for det er ikke alle som vil betale like mye for det, som i dag, uten avgifter. Ok, hvis vi holder oss til kø, hvordan vi er sikre på at ikke alle vil betale avgiften, ser vi ved at noen kjøper seg Tesla, og hvorfor de alle dager kjøper seg Tesla? Det er en elbil, og da kan du kjøre gratis, da du ellers må betale i avgift. Så den ene måten å signalisere på. Den andre er sånn som jeg har en svigersønn som er her ifra byen, som bor i Oslo, som jobber i finanssektoren, og det har en egen app på strekningen rett før du kommer inn til sentrum, der du får notert hvor fort du har syklet. Når du kommer på jobb, så kan du bla opp, og så ser du tredje plass, et hakk framfor i går, da er det positivt, et hakk ned i forhold til i går, må du speede opp neste gang. Og det er altså et eksempel på at folk ikke vil kjøre i kø, men bruker et alternativ, og det er faktisk å sykle. Og så kan du ta T-baner, som mitt eget system, og så videre, men det ser du da. Så det er alltid mulig å påvirke folks handlinger i en marknad, og den enkleste måten å gjøre det på er gjennom avgifter.
For det er en fordel. Det er opp til den enkelte å bestemme. Alternativet er sånn i Aten. Du nekter biler å kjøre inn til byen. Og hva gjør folk i Aten da? Vi har to forskjellige vrak med to forskjellige registreringsnummer, som gjør at du kan kjøre på mandag, onsdag og fredag i det ene, og på tirsdag, torsdag og lørdag i det andre. Og dermed så har du ingen mulighet til å redusere vegbruken. Men måtte de betale for det, så har du gjort det. Så husk på det. Når en av de kan nå blir personlig sekretær for samferdselsministeren, som de kanskje vet hvem er, så husk at de forteller han at den enkleste måten å påvirke transportadferden er gjennom avgifter. Så jeg ringer Rikard den dagen jeg sitter på kontoret og ikke har fått gjennomslag, og så sier jeg at da kjører vi en forelesning for sjefen din neste dag. Er det en grei avtale? Ja. Så samfunnet må av og til gripe inn, kort og godt for at aktøren ikke tar høyde for alle kostnader, og den enkleste måten på det er å innføre en avgift. For da forteller du hva den ekstra prisen er. Så alt som har med transport, du kan putte inn i en marknad, er transportøkonomi. Og så kan du si at da er det ikke mye, for boken er tynn. Det vil jeg si, men du kan gjøre det tjukkere, så det er meg som kan puttes inn i det. Så hvis jeg tror at dette er alt, så svarer her er kort versjon, her er en litt lengre versjon, og litt mer enn det som står der. Så det er mye du skal gjøre. Men det som altså påvirker oss, det er priser, som påvirker forbruk, kostnad, som påvirker tilbud, så er det, det er det helt vanlige. Det andre er at gjennom dette her systemet, så får det altså folk til å sykle til sentrum av Oslo, for de ikke har råd til Tesla, og ikke liker å ta buss, og nekter å sitte i kø. Det er et alternativ transportmiddel. Det finnes et tredje alternativ. Det er hvis du er født i Kenya og liker å springe, da jogger du samme distansen. Og når gjennomsnittshastigheten inn til sentrum er 15 km i timen, så er dette snakk om 12 km. Er fra Kenya, så springer Greta med en gjennomsnittsfart på 15 km i timen, selv om det ikke er nedoverbakke. Hvis jeg skulle gjort det, så ville jeg kjøpe meg sykkel med motor, men det er en annen historie. Det er med på å løse problemet. Så det er den andre. Det tredje er da at det offentlige ønsker å påvirke transporten, tilbyr kollektivtjeneste for å redusere privatbilbruken. Men samtidig så kan de subsidiere offentlig transport for å gjøre den billigere. Så det er den andre. Så har vi snakket om eksterne effekter og hvordan det virker. Vi skal snakke mer om stordrift, som er så vidt innpå her. At ett selskap kan være så stort, for de har så låge kostnader, at ingen andre kan konkurrere med dem. Det er stordrift. Men stordrift har en del effekter som vi er nødt til å komme tilbake til. Og så er det det som er ulempen da. Hvis du har en bil, så vil det, selv om du har en gamle italienske Fiat med to sete og dør du åpner fremme, så er det sånn at det ikke er ett sete, men det er to sete. Så en del av tilbud kan ikke deles opp. Du ønsker deg ett sete, men du må kjøpe deg minst to sete hvis du skal komme deg frem i bil. Og så kan du si at hvis du har en varebil, så er det to sete. Men så kan det også være sånn at hvis du har en personbil, så kan det være sju sete igjen. Jeg tror grensa går over 8, for du har ikke lov å ha vanlig sertifikat for å kjøre 8, stemmer det ikke? Nei vel. Noen av dere som har sertifikat, så kan du sjekke til pausen. Men det som er poenget, er at du kan ikke dele opp alle transporttilbud. Har du en veg, så har du en veg. Men det kan være to felt. Eller fire felt. Så det er ikke sånn at du kan liksom si at du kan dele opp i en meter som er din. Det er som regel den du må dele med noen andre, så har jeg tenkt akkurat det samme, og som gjør at det blir kø. Så det er hovedpoenget. Og det siste er da, det kan godt hende at betalingsviljen heller ikke er rett. At du må påvirke folks vilje til å kjøpe Tesla for å kjøre gjennom et transportsystem for å slippe avgifter, en måte å gjøre det på. Jeg mener om det. Og så ser jeg for meg at det er ikke så mange av dere som får Tesla enda. Nei. Så det betyr at ikke alle av dere har en milliardær av en pappa en eller annen plass, som syns at du bør ha en Tesla når du studerer i Molde? Nei vel. Men det er en mulighet du kan ha. For eksempel hvis du har vært personlig sekretær for samferdselsministeren. For det er godt betalt. Ok? Men det samfunnet kan gjøre da, er at hvis de ønsker flere til å bruke, så påvirker de folks kjøp ved å endre avgiftsstrukturen.
Og for de som har fulgt med i budsjettforhandlingene, så vet jeg at det er det de holder på å krangle om. Og hva er svaret på billigere biler? Jo, det er dyrere plastposer. Ikke sånn umiddelbart lett å se sammenhengen, men det kan være greit nok med dyrere plastposer, men det har sine effekter da. Jeg tror det var Agnar Sandmo, når jeg var student, så sa det at da burde helst plastposene være helt blanke. For det du egentlig betaler for, hvis du kjøper en plastikkpose, er jo reklame for de selskapet som du får plastikkposen hos, og da burde du fått betalt for. Men det er en annen historie. Så da må man finne ut det, altså, hva er det lønnsomt å investere i? Bør det være avgift på drivstoff? Hvor høy bør det være? Og hvordan kan vi regulere transportvalg? Jeg vet ikke om det bruker tid når du kjører til og fra høgskolen og sjekker bensinpriser. Nei vel. Siste året som far min levde, så besøkte man, måtte kjøre til og fra, og man passerte en bensinstasjon, og ikke en dag at prisen var lik. Tror du at avgiften var variert fra mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag? Nei. Så selskapet påvirker prisen på bensin. Så hvis de nå tror at de har fått mindre bensinavgift, så får de billigere bensin. Ja, kanskje. Men det er jo ikke noen klar sammenheng mellom oljeprisen og bensinprisen en gang. Så hvorfor skulle det være en klar sammenheng mellom bensinavgiften og bilen sin bensinpris? Men det er et forsøk på å påvirke den. Men det er ikke alltid like lett på det. Så det vi snakker om det er de kortsiktige effektene og de langsiktige. Og legg merke til at vi sier på kort sikt og på lang sikt. For det er ingenting som er på sikt i økonomien. Det er sånn at det er skodda, så er det uten sikt. Hvis det er sånn at du skyter på hjort, så bør du ha sikte og sikta med. Men i økonomien så er enten sikten kort, mellomlang eller lang. Kort sikt vil ofte si et år. Mellomlang er mellom kort og lang. Og hvis vi sier langsiktig er fem, så er mellomlang mellom... Sterkere i matematikk. Dette går strålende til eksamen nå. Yes. Så det vi snakker om er altså på kort sikt og på lang sikt, og så kan du av og til si på mellomlang sikt om du vil. Men ikke si på sikt. Jeg skal ikke si at jeg da kommer til å vri meg i stolen, rive av meg hår, det har jeg gjort flere ganger før uten at det hjelper, så det ser jeg da ikke. Men det er på kort sikt eller på lang sikt. Og kortsiktig tilpassning betyr at kostnadene er faste og variable, men på lang sikt så varierer alle kostnader. Så de kortsiktige grensekostnadene vil være forskjellige fra de langsiktige grensekostnadene, så lenge investeringen ikke er gratis. Så derfor er det viktig å skilje mellom det. Dere kan skylde på en sånn som meg, for jeg er av og til politiker. Jeg skulle vært på torsdag, men jeg er ikke her, så slipper jeg. De driver å snakke om på sikt stadig vekk. Men det er for at de ikke har hatt økonomikurs på Høgskolen i Molde i transportøkonomi. Så neste gang de møter en, så sender han hit, som han ville sagt, han Fagermo, skaff deg utdanning. Er du med om det? Ja. Hva er det? Det er altså hvordan påvirker med transporttilpassningen. Har vi da bestemte mål for det, så kan transporttilpassningen variere avhengig av hva slags mål vi setter oss. Det vi kan tenke oss da er at vi vil ha effektiv transportmiddelbruk. Det betyr at hvis ikke mange nok tar bussen, så man prøver å få flere til å ta bussen, eller sørge for at de som tilbyr busstransport vil ha mindre busser. Det har vi prøvd lenge i det busselskapet jeg bruker, det forresten to. Og nå begynner de å få litt mindre busser. Men det tok sin tid. Det andre er å si, hva er rett på lang sikt å ha investeringer? Og da skal vi komme litt tilbake til det når vi snakker om vegprising. For vegprising er egentlig et overskott i tillegg til det bedriften får. Og det overskottet forteller oss hvor mye investeringen er verdt om de foretrekker en investering. Og da så står det da at hvis de betaler en høy vegpris, så betyr det at det bør bygges mer eller mindre veg. Ingen tør å svare, for da dummer de seg ut framfor alle de andre. Hvis det er sånn at prisen er høy på å bruke vegen, vil det da lønne seg eller ikke lønne seg å bygge mer veg? Ta en råsjans. Det er tross alt bare tirsdag. Festen er ikke for fredag, men da hadde jeg glemt hva du sa.
hvis prisen er høy, betyr det at det er lønnsomt å investere i mer vei eller ikke? Ja, eller sagt på en annen måte, når mange er villige til å betale for bruken, så ønsker de å få seg mer vei, og det betyr at det er lønnsomt sannsynligvis å bygge mer vei. Ok? Det var et godt forsøk, så spander en halv pizza på han på fredag, så hjelper jeg ut av dilemmaet. Og det må være på kort sikt, mener jeg da. Det hjelper ikke å komme fredag om 3 år, for da er ikke du her, og da får du ikke nytte av pizzaen. For den er for langt unna, den er ikke fersk. Så det er det andre. Så vi vet gjennom det vi gjør, hva som er lønnsomt eller ikke lønnsomt. Den første som snakket om dette her signalet her, det er blant annet Måring, når han sier det er et overskott i dette markedet som er fører til at de er villige til å bygge mer veg. Men i og med at vi kan snakke om dilemma, så kan vi også snakke om paradox. Ingen av dere kjenner Bress. Han har sikkert en tante i Schweiz, en onkel i Østerrike, og var selv oppvoksen i Syd-Tyrol, Italia. Høres ut som en tysker, ikke sant? Ja. Bress-paradox er nemlig sånn. Det forklarer hvorfor det var kø i Oslo i 1950-årene, når det var en, ja, jeg vet ikke hvor mange biler ved Oslo på den tiden, men kanskje under 50.000. Og nå har vi flere veier i Oslo, har ikke vi da? Har vi flere biler i Oslo? Har vi da mindre kø? Nei, køen er større enn noen gang, og det er forklart ved hjelp av Bress-paradox. Som forteller veldig enkelt. At hvis det øker tilbud av transport, så tror folk at de kan bruke mer transporttjeneste. Og jo flere som bruker transporttjeneste, jo mer kø blir det. Så bygger du mer, så kan du risikere at køen blir enda større. Det beste eksempelet var, de bygde en ny ringveg rundt London. Jeg tror de utvidet til 16 felt, som er forholdsvis mange felt. Og det skulle vare til 2010, og etter 10-12 år, så begynte det å bli kø igjen. Bress-paradox. Altså, hvis du tilbyr mer, har vi transporttjeneste, så vil flere bruke det. Det går an å lage enkle rekneeksempel som forklarer det. Så det er en slags prisoners dilemma. For mange er villige til å bruke vegen, men de vet egentlig ikke hva det koster, og da blir det kø. Så den eneste måten å løse et problem der det er for stor etterspørsel, på kort sikt er vegprising, og på lang sikt er vegprising. Og det er ikke sikkert du skal utvide kapasiteten, selv om du er villig til å betale for den, hvis du ikke klarer å unngå Bress-paradox. Da må vi komme tilbake til bunns i tema, og si at det kan være grunn til å regulere transport. Bruker den på for andre kostnader som de ikke tar omsyn til, den eneste måten å gjøre det på er å regulere det, og det er det enkleste å legge en avgift på det. Så langt henger det med, ikke det? Så hvis det er sånn at for mange handler øl ved slutten av kvelden på neste studentfest, så det er en måte å løse det problemet på, det er å sette opp prisen. Og så kan du si, på slutten så vet de ikke det er igjen på kontoen, så de overbruker kontoen, men det er et sosialt problem, ikke et økonomisk problem. Så transportbruk kan være inoptimal, med veldig feil tilpassning. Det betyr at samfunnet ønsker en annen tilpassning, for det er samfunnet som har styremål i, og de vil da endre påvirkningen. Enkleste måten å gjøre er å innføre avgifter. Det reduserer bruken. Så langt høres det greit ut, ja. Det som er fordelen med avgifter er at noen kommer opp med en ny teknologi, så får du betalt for det. For da sparer du avgiften, og det stimulerer til teknologiutvikling. Så grunnen til at vi har fått elbiler i Norge, er kanskje at vi har sørget for at det er lønnsomt å lage flere elbiler, og dermed er det flere som lager elbiler. Jeg tror det er sånn at norske kunder kjøper mest Tesla av alle, enten ut sammenlignet med per nordmann eller uansett, tror jeg. Så det går an å påvirke. Da nærmer vi oss første pause, som kommer litt sent i gang, så vi skal si litt om transportmarkedet. Vi deler mellom persontransport og godstransport. Av en enkel grunn. Du kan pakke en død kylling ned, fryse den under transport og ta den fram til dit den skal. Jeg vil se den nordmann som finner seg i å bli den samme behandlingen for å fraktes over den samme distansen. Jeg er enig om det.
så transport av personer tåler ikke at personen endrer form undervegs. Det vil helsevesenet i alle fall få noe å gjøre. Men godstransport kan tåle mye mer støyt og trykk og sånt, og vil da ha andre krav til transport, og vil være andre former. Så den dagen du får tilbud om å heike med en fryselastebil til Oslo, så be om å sitte fremme i bilen og ikke bak i bilen. Er det greit? Ok? Og da ser du forskjell på godstransport og persontransport. Ja vel, da må vi komme et stykke på vei. Og da kan vi starte med å definere første etterspørsel, som de har fått et eksempel på i oppgaver fra høsten 2013, som er en veldig enkel sammenheng. Men i utgangspunktet så tenker vi oss at den sammenhengen er veldig komplisert. Hva står det der? Jo, det står at etterspørselen etter et gode X er en funksjon av hva gode koster, P1, pluss hva absolutt andre ting du kan kjøpe for. For du kan velge å la til være å kjøpe en bil, og heller bruke mer på pizza, sitte hjemme, nekte å gå ut, heller gå på nett og gjøre det du kunne gjort ved å ta bil og buss. Så det er det andre, og det siste er den inntekten du har. Så det er altså tre faktorer som påvirker. Prisen på det gode du kjøper, prisen på det andre gode du kjøper, eller inntekten. Og når jeg da sier at da får du elastisiteter, så viser den prosentvise endringen. Hvis du endrer prisen, for eksempel med 1% i forbruket, så dingler det i klokkene med elastisiteter. Så vidt, ja. Og da er det tre typer elastisiteter du kan ha ved den funksjonen her. Og nå får du pause når du kan si hva de tre er. Pausen blir kort hvis du ikke kan si det, og den blir litt lengre jo raskere enn forfra. Yes? Pris, krysspris og inntekt. Ja, så priseffekten, det er for det ene gode du endrer på prisen på selve gode. Krysspris vil si at du endrer prisen på alle andre gode, det påvirker forbruket her, og så er det inntekten. Og hvis jeg sier at et gode er mindre verdig, er det en priseffekt, en krysspriseffekt eller en inntektseffekt? Hvis det gode er mindre verdig. Nå skjønner jeg utfordrer hvor langt det er kommet i gjennomgangen av pensum. Men hvis et gode er mindre verdig, er det en priseffekt, en krysspriseffekt eller en inntektseffekt? Og hvis ingen tør å svare nå, så sier vi at vi tar 12 minutters pause, så vil vi svare etterpå. Inntektseffekt. Da tar vi en til på vegen ut. Hva er det et gode som er normalt? Og hva er det som kjennetegner et gode som et luksusgode? Og ikke lov til å si noe for etter pausen, men det kan samle ikke rundt han hvis de vil veta svaret før pausen er over. Ellers så møtes vi uten pizza og vafle, men til neste forelesning 15:15.